tegnet og tilrettelagt. Vi trenger tre par ski med staver, øks, sag, to plastposer og masser av smil. Nei, du gæren? Ta med deg skia inn. Folk stjerner jo allting over tida. Nå, hva syns dere? Kønne med alt, Egon. At vi ikke er fine på dette før. Det er så vakkert at jeg kan nesten ikke få sagt det. Klippe! Det er verre enn rødstrafikken på Kalvann, dette her jo. Har du prøvd med et smil, kamerat? Eller litt løypekultur? Jeg tror jeg skal begynne å jobbe litt med utendørs, jeg, Egon.